Da er jeg så heldig å få komme på besøk til Grieg Seafood i Bergen. Og med meg så har jeg Piotr Wingård, Business Development Director her i Grieg Seafood. Takk for at vi fikk komme. Tusen takk for at dere ville komme. Velkommen til oss. Ja, takk. Utrolig kjekt å komme hit til et sånt nesten solfylt Bergen. Ja, det er sol for oss. Det er over snitt dette. Det regner ikke, så da er det fint vær. Du har jo jobbet en del innenfor næringen. Fishpool, Atlantic Sapphire. Kan ikke du fortelle litt om fartstedet i bransjen? Jo, jeg har vært veldig heldig å få være med i denne bransjen i snart 14 år. Begynte egentlig med Novel og trading av laks, og gikk videre til Fishpool og fikk være med på laksebørsen, og det eventyret som var der i 7 år, og det var veldig givende å se hvordan bransjen utviklet seg i de årene fra 2010 og fremover, med alt fra stopp til import av laks til Russland, til diverse kinesiske og chilenske utfordringer, og til det store kraket vi hadde i 2011. Så det var jo en veldig opplevelsesrik periode. Også en periode hvor man byttet fra norskprisen til Nasdaq-prisen, for eksempel. Og så fikk jeg fordype meg litt mer i verdikjeden og jobbet i Biomega en stund, som er videreforedling av restråstoff, som er noe som det er mer og mer fokus på. Vi må utnytte mer av fisken. Vi kan ikke bare se på fileten, vi må se på hele totalen. Og så har det vært en liten tur innom Atlantic Sapphire for å se hvordan de landbaserte gjør det, og det er et veldig spennende prosjekt å se. Og det er en stor fremtid i landbaserte. Vi i Grieg har jo tro på det, og bare forskjellige deler av syklusen. Postsmolt er jo noe vi satser veldig mye på. Og så har jeg vært så heldig å få lov å ha ansvar for forretningsutvikling nå i Grieg Seafood i litt over 2 år. Ja. Så det har vært en veldig spennende og innholdsrik reise i en bransje som har utviklet seg hele tiden. Du har vært med på en del forskjellige? Begynner å bli en del. Nå er det sånn at når vi i Maritech utvikler nye produkter og tjenester, så er vi veldig glad i å komme tett på kundene våre. Både for å kvalitetssikre relevans, men også for det å finne måter å skape merverdi sammen på. Og så har vi hatt flere forskjellige prosjekter nå de siste par årene, senest Nasdaq benchmarking-rapporten. Men opplever du at Grieg er over snittet fremoverlent når det kommer til digitalisering og automatisering av prosesser og den slags. Hvorfor er dette så viktig for dere? Vi håper at det er sånn vi oppfattes, for vi har jo veldig fokus på å være innovative, og vi mener at det er veldig mye vi kan gjøre ved å digitalisere mer. Når Grieg Seafood startet opp dette salgskontoret som en integrert del av hele verdikjeden, så ønsket man å da begynne litt med blanke ark, og begynne med purchasing sales-systemet, med å komme inn på de nye systemene uten å nødvendigvis migrere noe av den gamle dataen, for vi hadde troen på at det å begynne med de beste nye løsningene var mest hensiktsmessig for oss. Vi har jo veldig troen på datainnsamling og på gode beslutningsgrunnlag og på å vurdere situasjoner ut ifra tall og statistikk sammen med erfaring og det vi gjør på drift. Så for oss er det veldig viktig, og vi har jo en betydelig IT-avdeling og vi har digitaliseringsmål, og det er noe som vi tror kommer til å trengs for både å være kostnadsledende, men ikke minst for å optimere på verdikjeden og inntektsstrømmer. Så vi mener at det er store gevinster å hente på det. Nasdaq benchmarking-rapporten, den har jo vi vært tett på og jobbet masse med noe i siste, sparret masse. Dere har vært veldig gode partner i utviklingen av det arbeidet. Så jeg har lyst til å spørre dere, hva gir en sånn referansemåling eller benchmarkingsløsning? Hva gir det dere i det hverdagslige? Det er et veldig viktig verktøy for oss for nettopp beslutningsgrunnlag. Vi ser jo på Nasdaq som alle andre i bransjen som en god benchmark, og det er en viktig benchmark, og vårt mål det er å øke vår prisoppnåelse så langt opp fra Nasdaq som overhodet mulig. Vi ønsker jo å gjøre kaken større. Vi er en integrert oppdretter med egen salgsorganisasjon, så for oss handler det om å maksimere prisoppnåelse. Det å ha et verktøy som Nasdaq-rapporteringen nå i Analytics i stedet for manuelt, det er en stor verdi for oss. Det gir enda bedre beslutningsdata, fordi at tidligere, for eksempel, jobber du manuelt i Excel med Nasdaq-rapportering, så er det muligheter for feilkilder. Det er alltid et risikoelement av å bruke feil data eller noe punchefeil. Samtidig så
det skaper veldig mye arbeid å for eksempel akkumulere tall over tid, og se på en kunde over tid, eller et marked over tid, for å få et godt beslutningsgrunnlag. Så for oss det et ekstremt viktig verktøy i det som hovedstrategien vår, som å øke prisoppnåelsen på alle våre produkter. Bra. Det en del forskjellige funksjoner i Nasdaq benchmarking-rapporten. Det noen sånn spesifikke funksjoner som dere verdsetter mer enn andre? Noe sånn som skilles ut? Ja, altså, vi jo veldig glad i det som vi kaller for en verdimåling per kunde, og verdimåling per størrelse. Ikke nødvendigvis så det at vi vil se bare på toppene, men se også på den andre siden av skalaen, for å se hvor kan vi bli bedre, over tid det noen trender vi ser, det noe vi kan gjøre bedre, det noe vi bør satse annerledes på. Så vi jo veldig glad i de funksjoner som akkumulerer over tid. For beslutningsgrunnlag, ser du bare på et øyeblikksbilde, så kan det hende at du får litt feil følelse hvis du ikke ser det over en lengre tid. Så for vår del så den akkumuleringen, og på geografiske markeder for eksempel, veldig spennende funksjon, og rett og slett også det å kunne trekke størrelser over tid. Bra. Vi treffer. Ja. Flott. Da tenker vi rundt av her. Tusen takk for at dere ville dele av erfaringene deres. Det ingenting bedre enn at vi i bransjen spiller hverandre gode. Så ser frem til neste samarbeidsprosjekt. Og takk igjen. Tusen takk for det.